det skal være mulig brann innom ledningen, eller stolpen, eller trafoen. Tidlig februar så var det også en trafobrann sokna, og da var den uten strøm en stund, men ja, er strømmen borte nå, så vet du hvorfor. I hvert fall rykker ut brannvesen til en melding om brann innom ledninger i nærheten av sokna trafostasjon. Så vet du det. Østlandstrafikken, akkurat nå. Det veksler så mye mellom føre at å si noe fasit for hvordan det er, det er vrient. Men det veksler altså mellom fra helt bart og vått til også slaps via is til vinterføre. Og hvor den er selvfølgelig avgjørende for hvordan føre det er. Det er sånn, ser det som nå, at det er kjørt opp på brua over ved Minnesund for eksempel, mens nå kommer lengre nord, så Mjøsbrua fortsatt snødekt for eksempel da. Så det varierende, og da det en ting som gjelder, og det avpass fart etter lokale forhold. Du ser best hvordan det der hvor du og da kjører du deretter. If 6 was 9 for Jimi Hendrix. Det var så bra at det tenkte vi, det kan vi ha som bandnavn, tenkte de her. Rett og slett kaller seg 6 was 9. De kommer fra Nederland og synger Drop Dead Beautiful. She's drunk.